Livet på stadion presenteres av Haugesund Sparebank, Puro Hotels og lokale sponsorer. Sterke stoffer. Det har vært lite oppturer egentlig, vært mye nedturer. Når vi elsker klubben, ikke minst. Det er kampdag, og Jon Harald og Magnus er tidlig oppe. Helsemyndighetene har gitt instrukser når det gjelder smittevern. Er det da penger, Magnus? Jon Harald tar en siste gjennomgang på hvor publikum kan gå og hvor de kan sitte. Smittevernet er høyt prioritert. Men hva er det der greiene da? Hva? Så henger oppi her, hva er det for noe tull da? Det var sånn du hengte. Jeg? Ja, det var du som hengte det der. Hæ? Jo, det var det. Fordi jeg hadde det sånn, så sa du nei. Det var ikke jeg som ga beskjed om det. Nei, men... Men nå ble det bra. Ja, nå så det litt. Se her, jeg har fått å ha nodes, anodes. Ja, den er kanskje oppå nå. Det begynner å komme seg. Den. Hoppe over den. Og... Ja, det er oddetall da. Ja, oddetall som sitter på her. Ja. Og så er det den, og så hoppe over den. Ja. Og så er det den. Ja. Kan vi se? Mye da? Cirka en meter? Ja, vi sier det. Det er sånn cirka. Cirka. Men det kunne gjerne ha vært ett sett til kanskje mellom. Ja. Hvis du tar stram opp til der nede. Dette går dette. Han har brått før arbevist, men jeg tror det hjelper der. Jo, det er godkjent. Er det? Ja. Hvilken vei vil du? Du skal bort der. Jeg hadde en gang en drøm. Jeg vet godt at den var sann. Haugesund regjerte Norges land. Det er kampdag, og Einar har samlet en håndfull supportere til oppvarming. Har du korona, så går alarmen sånn. Det hjelper ikke uansett hva Einar gjøgler med. Han kommer ikke inn på stadion, men tror laget lett kan klare 3 poeng uten han på tribunen. Nei, jeg har jo kastet terningen, og det blir 3-1 til FKH. Håper jeg og tror jeg. Alt som ber eller 3-1, det er helt krett. Jeg tar imot alle mål over 3. Men vi må vinne. Vi må faen ikke dritte på draget i første kampen hjemme. Og denne heppningen her, den er unike. Vi skal ha 3 poeng, eller så hopper jeg ned fra terrassen. For ved den venstre porten, flagget heiste topps. Som et minne om at nå er tida inne for å slåss. Kalle pølser og varme brus. Hele stadion sjangler rundt i fotballrus. Nå har du etter lenge nok. Du vil ha taklinger og mål. Og inn på banen stormer 11 mann av stål. Haugas heiagjeng er i det hele tatt både synlig og hørbar. Olé, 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 med en FKH. Ja, det var en cupkamp, kvartfinale mot Strømsgodse i 1997. Og det var 30 varmegrader pluss, egentlig. Og det var første dagen under Sillajassen. Så det fikk litt betydning for det som skulle skje litt senere i kampen. Det var så varmt, og det var 5-6 tusen tilskuere, og det var så varmt at stadion var utsolgt for både brus og is og pølser 1 time før avspark. Det var
knallvarmt. Och vi fick ju med oss det i skyggen som vi ser när folk reser sig upp i mål, sant? Och FKH låg gott till och vi fann ut nej, nu kommer det inte fler att köpa pölsor. Så hade vi inte så mycket igen eller. Så Lilian, vet du, hur går och tömmer ut pölsevattnet för man hade ju vunnit. Och där hör vi mål, nej. Mål, nej, sant? Så blev det uavgjort och då blev det extra omgångar så var det in och få på pölsevatten igen och folk kom stormande som skulle ha pölsa och brus. Och så är det en stackare som spörnar Lilian då. Har du kalle brus? Nej, säger Lilian. Jag har inte kalle brus men jag har kalle pulsa och varme brus. Han håller ju på att läsa igen. Det är klart när de står här som vi står nu så var de säkra på att det var blivit 2-0 och de kunde komma sig till byn. Och på 1,2 så var det blivit 2-2. Och Strømskog vann till slut 3-2 där, så det var många sura fjes på byn på kvällen och ja, det var väl det, kanske det sista de spiste den dagen, det var väl kalle pølser det då. Kalle pølser og varme brus med ketchupløk og sennep ifra 87. Og du kjenner at du lever nå. Og se, der ble det mål, og på banen jubler elvemann av stål. Ja. Har dere billett? Nei, vi kom ikke inn. Nei, det er kun billetter som kommer inn. Ja, vi kom ikke inn med. Ja. Dere bare henger ut forbi. Ja. Det nærmer seg avspark. Ivi, materialforvalteren til FKH, dukker overraskende opp i porten som frivillige vakt. Og nå er beskjeden hun har ventet på endelig kommet. Hun skal tilbake i jobb. Nei, det blir helt... Jeg gleder meg i hel. Da er vi klar for hva? Morten og delegasjonen fra gatelaget er blant de få som har fått billetter. Jeg har jo litt hjerte for Haugesund og stort hjerte for Brann, så det... Men jeg tror nå det blir en artig kamp uansett. Spennende blir det uansett. Så hopper jeg på masse mål. Det er kjekt å få være en del av det liksom. Kunne få gå på kamp. Det er denne kampen jeg hadde gledet meg mest til. Så det blir kjekt. Einar har fått låne seg en tomme terrasseleilighet. Men han kommer seg hverken ut eller inn. Nei, de har jo glemt å sette, vi kan jo ikke åpne døren. Jeg er ikke firkantet i fingrene, men jeg er firkantet i hovedet. Jeg har lett og valgt, det er ikke noe. Det blir ikke bedre på kampen. Her er det håp og fortvilelse om en annen. Ja, kom an, kom an! Kom an, gutter! Nei! Men FKH er ikke helt seg selv. Ikke lenge etterpå skårer Brann, og stemningen faller. Ti minutter etterpå får FKH et straffespark etter et dytt. Nå er det Sandberg som skal skyte. Niklas Sandberg setter ballen sikkert i mål. Jeg er så glad! Kristoffer Velde fikk ikke starta, men kom inn de siste 16 minutterne av kampen. Til slutt blir det helt svart. Brann reiser hjem med 2-1. Jeg er meget skuffet når jeg tok med de mangfoldige mål i treningskampen. Og så feiler vi igjen når det er reality, når det skjer noe. Det må sitte opp i sikringskapet på dem. Det er ikke godt nok. Jeg er meget skuffet. Jeg vet ikke si mer. Men Morten, som faktisk er Brann-supporter i Bonn, hadde en god kamp på tribunen. Jeg heier på Brann, men jeg tenkte det når jeg var uavgjort, liksom. Kjente det for lagkammeratene på gatelaget som holder med Haugesund, så hadde jeg det. Sikkert var kjekkere med ett poeng enn ingen poeng. Men det var veldig kjekt. Det er kjekt når det blir mål. Litt som fotball. Bra liv. Det må være 200 tilskuere.
Må jo være dødt flinke. Og til slutt fikk Einar hjelp til å komme seg ut. Oh. Livet på stadion presenteres av Haugesund Sparebank, Puro Hotels og lokale sponsorer.